Iblant kan man komme borti derivasjon av funksjoner som ser mer komplisert ut eller mer sammensatt ut enn det vi har vært borti så langt. For eksempel den som jeg har skrevet opp her nå. Her er det en enkel vanlig polynomfunksjon først, x i tredje pluss 2, men så skal hele den opphøyes i fjerde igjen. Og den situasjonen er ikke dekket av noen av de reglene vi har lært så langt. Det vi kan tenke på dette her som er en funksjon inni en annen funksjon. Hvis vi sier at vi først definerer en funksjon som vi kaller for u, u av x, og så sier vi at det er det som står inni parentesen, sånn, da er det en enkel funksjon å forholde seg til. Og så kan vi se at etter at vi har satt tallet inn i den, x i tredje pluss 2, så skal det som vi får da, det skal opphøyes i fjerde igjen. Så da kan vi se på det å opphøye noe i fjerde som en ytre funksjon. Og da kaller vi den for g, er det å gjøre. Og det som skal opphøyes i fjerde er jo det som står over her, altså funksjonen u, så da skriver vi rett og slett u opphøyd i fjerde. Så da har vi en indre funksjon, en kjernefunksjon, x i tredje pluss 2, også som vi kaller u, som sagt, og så har vi en ytre funksjon opphøyd i fjerde, u g opphøyd i fjerde, som er altså den ytre funksjonen. Og da kan vi kaste et blikk på denne regelen her, kjerneregelen sammensatte funksjoner, for akkurat det vi har her. Vi har en funksjon som er sammensatt av en indre funksjon og en ytre funksjon, en kjernefunksjon og en ytre funksjon, og da bruker vi kjerneregelen. Hvis vi ser på den her, så ser dere at dere kan kjenne igjen det som står her i forhold til det som står her. Først en indre funksjon, og så skal man bruke den ytre funksjonen på det man får fra den indre funksjonen. Og denne regelen her sier hvordan man skal bruke den. Den deriverte av f er, skal vi finne ved å ta den deriverte av ytre funksjonen ganger med den deriverte av den indre funksjonen. Så da kan det til å begynne med være greit å derivere den hver for seg. Vi skal derivere kjernefunksjonen, og det er jo da denne enkle polynomfunksjonen her. Da deriverte jeg x i tredje er 3x i andre. 2 er en konstant, så den blir 0, så dermed er u derivert av x lik 3x i andre. Så kan vi derivere den ytre funksjonen for seg. U i fjerde, det er også en enkel funksjon å derivere. Vi bare bruker den elementære derivasjonsregelen, sånn at den blir 4. U opphøyd i tredje står det igjen med da. Så kan vi prøve å sette dette her sammen. Da skal vi også ha f derivert av x. Skal da være lik først den deriverte av ytre funksjonen, 4u i tredje. 4. Men u er jo x i tredje pluss andre, det er den indre funksjonen. Opphøyd i tredje. Det er altså 4u i tredje. Så skal det ganges med den deriverte av den indre funksjonen, av kjernefunksjonen, og u derivert av x har vi her, det er 3x i andre. Da er den derivert, og det siste vi gjør er å rydde litt, trekke sammen det som kan trekke sammen. Og det eneste vi kan gjøre her er å gange sammen 3x i andre med 4. Legg merke til at vi kan ikke gange 3x i andre inn i parentesen, for den står oppe i tredje, og da blir det bare rot. 4 ganger 3x i andre er 12x i andre.
Og så kommer parentesen x i tredje. Pluss 2 opphøyd i tredje. Da har vi derivert den ved hjelp av kjerneregelen. Et annet godt eksempel på bruk av kjerneregelen kan være denne funksjonen. Kvadratroten av x minus 1. La oss sette opp en parentes her, så det blir riktig. Kvadratroten av x minus 1, sånn. Vi har jo lært hvordan vi kan derivere kvadratrot, og vi vet hvordan vi kan derivere x minus 1, men den sammensatte funksjonen er ikke dekket av de enkle reglene. Så da må vi her også definere en kjernefunksjon. Se om vi kan se hva som er kjernefunksjonen, og se hva som er nyttefunksjonen. Og det vi egentlig skal gjøre her er jo først å ta et eller annet tall x minus 1, så skal vi ta det tallet vi får da, og ta kvadratroten av det. Så da kan vi si at den kjernefunksjonen er altså u må da være lik x minus 1, hvis den står inni kvadratrottegnet. Det er det første vi skal gjøre, og så skal vi etterpå ta kvadratroten av det vi får, sånn at den ytre funksjonen må bli kvadratroten av den indre funksjonen, som er u. Så kan vi da igjen for lettvinthets skyld derivere den hver for seg først. Den deriverte av u er den deriverte av x minus 1, og den deriverte av x er jo 1, og den deriverte av 1 er 0, så den blir rett og slett av 1. Så skal vi derivere den ytre funksjonen g. Og da husker vi fra før, forhåpentligvis, at den deriverte av kvadratroten av x er 1 over 2 kvadratroten av x. Så her blir det da 1 over 2 kvadratroten av, og så skal det stå u under brøkstreken, under kvadratrottegnet. Så setter vi dette her sammen til f-derivert. Og da skal vi se igjen ifølge regelen først ha den deriverte av den ytre funksjonen, som er den her. Og da må vi huske på at u er jo da det samme som indre, altså x minus 1. Sånn. Så det er g derivert av u, er det som står der. Så skal det ganges med den derivert av den indre funksjonen, av kjernefunksjonen. Og det fant vi ut her, rett og slett er 1. Så dette her koker ned til at den deriverte av f er sånn. Der har vi den. Så moralen her er jo i grunnen det at når vi da får en funksjon som er mer sammensatt enn det vi har vært borti tidligere, som ikke er et produkt eller en sum eller en kvotient, men noe som er en funksjon inni en annen funksjon, så må vi se om vi klarer å identifisere kjernefunksjonen, altså den indre funksjonen, og identifisere den ytre funksjonen, derivere den hver for seg og sette dem sammen ut fra kjerneregelen, som er den nederste som står her. Og det er også en sånn derivasjonsregel som man må ha i hodet, for sånne oppgaver har den å dukke opp på del 1 på eksamen, for eksempel.